Hei folkens, Nordic her, og hjertelig velkommen tilbake til Ensomhetsøya 2.0. Her er vi. Nå har jeg fått jobba litt mer. Jeg har fått opp litt flere furnacer. Har drivet og kokt opp litt greier her. Masse materialer som dere ser, og materialene mine putter jeg jo da inni her, så skal vi ta putte inn alt her nå. Litt sapphire, litt sånn dust. Gold dust, det kan vi ta og koke opp. Der, lead dust og silver dust. Der har vi litt iron dust også. Koker vi opp alt det. Så skal vi se, vi begynner, vi har nesten to stacks med iron, pluss at jeg la inn en stack til her nå. Så vi begynner å få en god del iron, så en ting vi skal gjøre er å lage oss en iron rustning, sånn at vi er litt mer forberedt på hva som kommer til å utfordre oss. Nei, lagde jeg to føtter? Det var jo absolutt ikke meningen. Den smarte ideen jeg hadde funket ikke allikevel. Sånn. Men da har vi i hvert fall to føtter. Vi kan legge igjen den der. Og så burde vi også lage et sverd da. Det kan vi gjøre sånn. Yes. Da er det sånn noenlunde. Yes. Dagens episode så har jeg egentlig ikke noe plan, bortsett fra at vi skal prøve å komme oss litt videre, prøve å effektivisere litt ting. Forrige episode så lagde vi en quartz grindstone. I denne episoden så skal vi ta og se litt på hva er det som krever for å begynne å lage strøm, og hva er det vi burde begynne med. Det jeg liker å se på er hvilke maskiner er det vi kommer til å bruke, og da tenkte jeg bare se kjapt på en macerator. Og den bruker EU. Ja, skal vi se, en macerator bruker EU. Hva er det som lager EU? Dette er industrial craft. Så hvis jeg da skriver alfakrøll, industrial, så skal vi få opp alt som har med industrial craft å gjøre. Her er det også noe solpanel. Det har ikke vi muligheten til helt enda. Men hva kan vi bruke? Jeg ser ikke noen sånne vindgeneratorer, da. Men vi trenger strøm for å lage det uansett. Skal vi se, her har vi heller ikke noen strømgreier. Det er noe armor her. Nano chest, riktig. Skal vi se, er det noen strøm her nede? Som jeg ikke ser. Nope. Det vi gjør da, beklager, det vi gjør da er å bare skrive generator. Se hva slags generatorer vi har. Vi har ekstra utilities på denne serveren her. Det er ganske kult. Jeg er veldig glad i ekstra utilities, og der har vi survivalist generator. Riktig. Jeg lurer på om vi skal ta og lage en sånn en, og så får vi se hvor langt vi kommer. Skal vi se, da skal jeg ta ut litt støff her. En ting vi også virkelig burde lage er barrels. Virkelig burde lage barrels. Skal vi se, sånn, mob loot går opp der. Blokker. Blokkeskjesten er full. Ok, da tar vi og gjør slik. Og så setter vi den der, siden da har vi plass til enda litt mer blokker. Sånn. Skal vi se, det kan vel gå dit. Copper dust. Sånn. Der er litt gull. Herlig, water shard. Sånn. Alright, vi har litt wood, jeg trenger en sack med. Sånn. Vi har ikke redstone, så det er vi virkelig nødt til å gå og hente. Skal jeg ta og lage to pickaxer. Sånn. Sånn, og så tar jeg og løper og henter litt redstone, sånn at vi får tak i det. Veldig kjapt og veldig greit. Så skal vi også da hugge ned det treet her. Siden det treet her trenger ikke å stå her. Det står bare å lage masse trøbbel, nemlig. Siden med en gang jeg hugger ned det treet her, så håper jeg at jeg får noen epler. Please. Er det en eller annen trestokk inne her? Det er det. Woo! Der kom det ett eple i hvert fall. Herlig. Og så mange saplings også. Ok, det er helt ok. Kan ikke dere ta og vokse litt mer? Så tar jeg og spiser denne, og så skal jeg se om jeg finner noe redstone nede i den hula her, siden det trenger vi nå. Ja, det stemmer jo det. Helt nederst i hula vår, så
Oh my god, den steinen her. Skal vi se hvor mye vi får ut av den. Haha, tre diamanter ut av en blokk. Herlig. Det er sykt digg. Tenk når vi får efficiency, nei, jeg mener fortune på pickaxen vår, og vi miner en dense ore. Det kan jeg love deg, det blir kult å se. Så, nå får vi tak i litt dia, vi får tak i litt redstone. Det her ser veldig lyst ut. Det her ser faktisk veldig, veldig bra ut. Jeg er veldig glad nå. Det er så sinnssykt mye stuff her. Jeg kan ikke ta med alt, vet du. Jeg får ta med den redstone her, og så løper vi opp igjen. Da er vi opp igjen, vet du. Og jeg drepte også noen skjeletter nede der, så jeg har fått tak i litt bone, som jeg tenkte vi kunne ta og bruke som bone meal, siden et av de største problemene vi har nå er mat. Vi har faktisk ikke noe mat. Så jeg bare håper på at epler dropper, liksom. Det er det eneste kilden til mat jeg faktisk har. Og det er supertrist. Det er faktisk så trist at jeg blir lei meg. Så, da tar vi litt bone meal. Yes da, veldig heldig. Åh, herlig at vi faktisk får ting med en gang. Sånn. Og så en gang til. Nei, det gikk ikke, dessverre. Alright, da, folkens, har vi nok det vi trenger til å lage det jeg ønsker å lage. Skal vi se. Siden det er et eller annet her, du har survivalist power multiplier 1 og 8. Hvis jeg lager 8 stykker rundt en sånn, med masse speed upgrades. Ok, så får man en bedre en da, så kan du få en gange 64 en. Og da får vi en generator. Kan vi ikke? Nei. Jeg er usikker på hva slags strøm denne generatoren her lager. Så det får vi egentlig bare vente og se. Først så trenger vi å lage pisten. Der er det noe vi mangler. Er det wood? Det kan gå til henne. Eller så er det iron, vet du. Der. Sånn. Pisten. Ja, takk. Vi starter med en. Det holder med en til å begynne med. Og sånn. Nei. Hva er det som mangler nå, da? En furnace, så klart. Det skal du få. Og så har vi denne. Alright, så da skal vi se hva vi kan gjøre med denne. Hvor er det jeg har lyst til å plassere det her? Egentlig så burde jeg fylt ut alt det her med et eller annet. Så jeg kommer til å trenge utrolig mye plass. Men glem nå det. Skal vi se. Vi kan plassere den der så lenge. Ok, så basically, den her har veldig lyst på litt kull. Og med litt kull, så begynner den å jobbe. Enkelt og greit. Så den lager RF. Redstone Flux. Så, da må jeg finne en pulverizer, er det vel? Pulverizer crushes items. Den her, tror jeg, bruker RF. Det skal vi ta og sjekke. Vi skal ta og hente litt mer materialer. Vi trenger litt gull. Trenger litt tinn. Kanskje litt kopper. Kanskje litt aluminium. Kanskje litt sølv. Vi tar fram i hvert fall det. Vi har litt planker og diverse greier. Dette her skal nok gå bra. Vi trenger også to flint. Se. Sånn. En ting vi også kan gjøre er vel sånn her. Yes da. Sånn, mye bedre. Åh, da får vi access i kista ved siden av. Åh! Genialt! Genialt, ok. Det hjelper oss ekstremt mye. Det første vi må lage er machine frames. Enkelt og greit. Da trenger vi litt glass. Skal vi se, da trenger vi sand. Da går vi og henter litt sand. Og så får vi da koke opp det. Fire sand. Super. Der. Åja, stemmer. Sånn. Riktig. Dette kan ta sin tid, altså. Glass, tin gear, stone gear, wood gear. Skal vi se. Der. Sånn. Og så er det stone gear. Og så er det tin gear. Der. Da har vi vel den. Skal vi se. Det var litt fort. Det var også litt fort.
Machine frame basic. Da er det iron, tin og glass. Da får vi den siste klassen her nå, så får vi en basic machine frame. Var det ikke det det sto? Skal vi se nå. En basic. Der. Da har vi den. Da er det neste. Da trenger vi invar ingot og electrum gear. Oh. That's a tricky one. Gull og sølv. Ok. Gull og sølv. Skal vi se. Da tar vi en gull inni der. Og en sølv inni der. Fordi jeg har ikke nok gull, vet du. Jeg har sølv meg ikke nok gull til det her. Det er jeg nesten bombesikker på. Gull og sølv. Electrum grit. Jeg tar resten også. Der. Jeg må bare gjøre det. Jeg har ikke noe valg. Vi er nok mest sannsynlig nødt til å gå ut og mine litt. For å få tak i mer gull, rett og slett. Fordi det er en ganske viktig greie, ser det ut som. Så da må vi bare gjøre det. Så får vi jo litt elektrum her, da. Skal vi se. Invar, det er vel... To iron og en ferrous. Har jeg noe ferrous? Det har jeg ikke, vet du. Ok, så jeg er faktisk nødt til å gå ut og mine igjen, så jeg får egentlig bare gå og gjøre det, folkens. Jeg kan ikke noe for det! Jeg kan ikke noe for det! Jeg får bare gå og mine og hente det vi trenger. Så kommer jeg straks tilbake. Alright, så da er vi oppe igjen. Jeg har 9 gold ores. Hvor mange ferrous har jeg? 5 ferrous, så da skal jeg ta og grinde det og få... Få de crushed up. Oi, sant? Det var absolutt ikke meningen. Nå er jeg nødt til å lage meg en ny pickaxe igjen også. Fordi de er minet opp. Skal vi se om vi kan lage 2 i samme slengen. Er ikke det like så greit? Joakim da. Bare driver og tuller. Så ja, jeg skal ta og grinde de, og så kommer jeg tilbake når de er ferdige. Alright. Skal vi se, bare hive vekk den kobbelsånden som vi absolutt ikke trenger. Så skal vi ta og se. Her har vi litt elektrum. Nå har jeg sinnssykt mye støff på meg. Jeg trenger absolutt ikke å ha på meg alt det der. Vi fikk litt nye diamanter på turen også. Det er veldig godt å se. Vi har fått noen flere oreberries. Det skal vi ta og sette ut. Skal vi se. Hvorfor får jeg ikke satt ut det? Jeg skjønner liksom ikke hvorfor. Jeg skjønner virkelig ikke hvorfor vi ikke får satt de ut. Det er vi nødt til å finne ut av. En eller annen årsak som gjør at vi ikke får satt ut. Noe som er meget, meget irriterende. Skal vi se, noe av dette kan vi legge inn i der. Litt mer redstone kan vi legge inn i der. Litt kull. Ok, det er greit da. Så kan vi putte litt ores inn sånn. Og så tenker jeg det er good. Den gravelen der kan også ligge der. Alright, så da var det pulverizer, var det ikke? Var det ikke det vi drev og holdt på med? Skal vi se om vi nå har nok til å lage invar. Hva var det man trengte for invar? Skal vi se. Det var iron og ferrous. Ferrous, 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 ferrous. Så da må vi faktisk ta og crushe litt iron også. Det går jo greit. Ja. Supermoro. Jeg står nå her da og... Krasjer og krasjer og krasjer. Det er vel egentlig ikke så lurt å bruke de. Det er vel bedre å bruke de, tenker jeg. Siden da får jeg faktisk dobbelt opp, og da slipper jeg å bruke opp kull. Skal vi se. Dæven. Der er det 100 000 RF som driver og venter på oss. Ja. Da kan vi fjerne de. Veldig enkelt. Ha! Ja, men så greit da. Hvis den overlever så lenge og har så mye strøm. I love it. I love it. Ok, vi har vel kanskje nok nå. Slik. Skal vi se. Iron dust, iron dust. Ferrous, ferrous. Invar blend. Invar blend. Invar blend. Invar blend. Invar blend. Vi trenger vel... 4 av disse. Og hva er det siste vi da trenger? Electrum gear. Det er iron og 4 electrum.
Vi ser, hvor mye elektrum er det vi har? Vi har fire. Så da får vi laget en elektrum gear. Det er flott. Det er flott. Da må vi vente på disse. Siste nå. Hvor er den er der. Ok, come on. Come on, come on. I want it. I want it. Kom igjen, kom igjen. Der. Herlig. Skal vi se. Da går vi inn her. Simple. There we go. Da har vi den. Da er det denne. Fused quartz, nei, please. Seriously. Seriously. Trenger vi en alloy smelter. We need an alloy smelter. Alloy smelter. Eller induction smelter. Alloy eller induction. Skal vi se. Alloy. Det er jo Ender.io da. Jeg er veldig glad i Ender.io. Sinnssykt glad i Ender.io. Vet du hva? Vi lager en slik en. Skal vi se. Det er veldig greit. Så vi trenger tre av disse. 1, 2, 3. Supert. Cauldron. Nope. Cauldron. Har ikke jeg nok iron? Få hente en stack da. Skal vi se. Cauldron. Takk. Iron bars. Takk. Basic capacitor. Please. Har ikke jeg gull lignet her? Er jeg nødt til å smelte gull? Der! Det bør holde. Kopper. Gull. Gold nugget. Har ikke jeg gold nugget liggende seg? Jeg har gold oreberry. Det holder. Det holder. Skal vi se nå. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Og der har vi en alloy smelter. Det som er problemet nå, da. Du får strøm. Det er good. Det som kan være problemet nå, er at vi trenger obsidian. Hei. Ja, det er nettopp det vi gjør. Liten utfordring, da. Kan man vel si. Jeg får bare ta og skaffe det. Så be right back. Hei! Det har jo kommet en ku, jo! Hvor kommer du fra? Hæ? Merkelig. Jeg har spånet en ku her. Det er utrolig kult. Alright. Jeg får ta og knuse litt obsidian, jeg. Jeg tenker det er det jeg er nødt til å gjøre. Eller kan jeg kanskje... Kanskje... Hvis jeg tar frem litt ledd her nå... Kan det hende at jeg kanskje... Nei, det kan jeg ikke. Ok. Så, da er jeg nødt til å ta og knuse litt obsidian, og så kommer vi straks tilbake. Ok, så der har vi i hvert fall de fire. Skal vi se nå hvor langt vi kommer. Hæ? Trenger man... What? Betyr det at jeg har det jeg trenger? Hva skjedde der, liksom? Jeg har ikke gull. Der, nå har jeg gull. What? Skal vi se. Nope. Yes, sir. What? Der fikk vi en pulverizer. Herlig, får du strøm nå? Ja! Se nå, folkens. Kan jeg putte den inn der? Og så går det automagisk. Det går automatisk. Jeg trenger ikke den quartz grind som lenger. Fordi den her produserer det jeg trenger. Utrolig deilig. Det eneste jeg trenger å produsere nå er kull.
Det kan vi gjøre med tre. Men uansett, jeg tenker det her er på tide å ta og wrappe opp episoden. Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper du har lært noe. Vi har laget en alloy smelter, vi har laget survivalist generator, og vi har nå laget en pulverizer, som nå begynner å bli super. Og den jobber veldig raskt og automatisk, og det er det som er så utrolig herlig med disse tingene vi driver og jobber med. Så folkens, sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du ikke har gjort det. Del gjerne videoen til alle dere skjønner, og ta og sjekke ut din nærmeste butikk. Kanskje Minecraft-bladet mitt er der. Anbefaler deg å sjekke det ut. Vi ses, folkens. Stay awesome, for det er du, og ha det bra.